Hei, Hans Petter Aasrud. Jeg er da nettopp nyutdannet NSU-student. Og er egentlig musiker til vanlig, men har åpnet vinbar i Asker. To koronavennlige ting på en gang. Jeg synes det var veldig mye spennende viner i dag, ja. Det er veldig fint å liksom få smake masse silvaner sammen med en gang. Men det er jo selvfølgelig de der, den siste var jo helt nydelig. Jeg synes jo også den var litt, nå husker jeg ikke helt hva den het. Jeg har aldri servert silvaner til en skit, så jeg stoler på deg at det er veldig godt asparges. Ja, nå skal jeg hjem, og så vi skal jo ta inn noen nye innkjøp til vinbar nå, så vi må jo få silvaner på lista. Så vi må kjøpe, jeg må få se på notatene, så får jeg ta det opp med kollegaen. Så bra. Altså, silvaner, jeg har jo en nabo som heter Kjell Gabriel Henriksen, eller Henriks, Henriksen. Han driver en sånn svær vinside på Facebook. Og han har hatt en kampanje lenge med Make Sylvane Great Again. Jeg tror han har prøvd det et års tid, og hvis det ikke har skjedd noe enda, så tror jeg det kan bli tomt. For der er det ganske mange som følger. Men når det er sagt, Sylvaner er jo kjempegodt, så det burde jo bli litt mer trøkk på det. Takk for meg.